Læreveiledningen til matte overalt gjør det enkelt å gi en variert og spennende undervisning. Matte overalt har et stort mangfold og virkelighetsnære oppgaver som eleven kjenner seg igjen i. Elevene skal finne en ting som kortere enn denne spaden. Hva tror du den lengre? Vet du hva, Sindre? Jeg ser at den kortere med en gang. Læreveiledningen har gode forslag til både ute- og inneaktiviteter i tilknytning til hver dobbeltside i grunnboka. 1 3 Nei. Sånn. Det er lagt stor vekt på differensiering, og det gis mange konkrete tips om hvordan man kan tilpasse undervisningen til de ulike elevene. Elevene blir i matte overalt tidlig presentert for tall, addisjon og subtraksjon. Noe som er spennende og inspirerende både for lærer og elev. Elevene blir tatt på alvor. Verket er oppdatert i forhold til læreplanen og hva som forventes av elever og deres utvikling. Matte overalt har en rask, men fornuftig progresjon i samsvar med elevenes utvikling. Det blir lagt opp til repetisjoner, og elevene får oppleve en myk overgang mellom trinnene. I læreveiledningen får læreren god og konkret hjelp til å tilpasse utfordringene slik at det ikke blir merarbeid.